God aften, jeg Fredrik Skavlan, og hver kveld på denne tiden her, mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, så skal jeg snakke med... Fordi... Wenche Foss. Ja. Er det riktig at man kan miste hjerneceller? Vi skal få inn her nå What the hell is that supposed to mean? Okay, Jeg gleder meg allerede litt til høsten. Vi ses da.